Ja, det ble spennende å prøve. Skulle gjerne ha spilt med føttene, men vi får prøve oss med gravemaskiner. Første gang jeg skal prøve sånn også, så jeg er veldig spent. Kjør traktor, det er det eneste, men det er noe annet å kjøre gravemaskin. Du har vel kjørt noe du også? Nei, jeg er fra byen. Jeg har ikke gjort sånn noe. Du ser jo at disse gutta har kontroll på kjøretøyene, så vi kan godt ta dem, altså, men de har nok litt overtaget med den føringen de har da. De skal ha det. Men de har ikke kontroll på ballene. Det vet jeg. Nei, det er noe enig forskjell. Vi er jo ballspillere, så vi er gjerne bedre der. Det er noe eller aldri! Du må skyde på han. Han var alt for god i mål. Anders. Ja, det er det. Dere gjør klubben stolt. Dere har vist en bredde her i kompetanse som jeg ikke trodde dere hadde i det hele tatt. Tar du ikke litt i nå? Overhovedet ikke. Ja. Det er fint. Det er fint. Vi prøvde så godt med kundene da. Tapa. Ja, det er en bra seg. Ok, Haugesund, dere har flaks denne gang. Men neste gang kommer vi til dere. Da skal vi ta dere på deres hjemmebane.